Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, Bjartemann, det er far som ringer deg. Å, hei, far. Hei, Bjartemann, står det bra til med deg inne i syndens storby? Ja, det gjør det. Ja, det blir ikke mye onanering og... Nei. Jeg bare holder unna Onan og hans lære. Ja, men jeg gjør det, vet du. Ja. Går det bra med deg? Det går fint for meg. Jeg sitter her under buksa på verandaen og ser på sola og utsikten. Ja, vel. Her i Randaberg går det fint. Ja, det var godt å høre. Ja. Du, det var en liten ting jeg gjerne ville tatt opp med deg, Bjartemann. Ja vel? For da du ble født, ja, for over 38 år siden, ja, så ville vi så gjerne ha en liten gutt. Ja? Ja. Vi ville så gjerne at vårt neste barn skulle bli en liten guttebjørk. Vi hadde jo en jente fra før. Ja, men dere fikk jo en gutt da. Vi fikk der, Bjarte. Ja. Og det du kanskje ikke vet, Bjarte, er at under penisen din og testiklene dine, ja, så skjuler det seg en ganske lekker og ubrukt og velfungerende vagina. Nei. Det gjør det faktisk. For Ble ikke jeg født som en gutt, altså? Nei, du ble født som jente, Bjarte. Du er jenta vår, du. Nei. Jeg beklager å måtte si det til deg på denne måten og på telefonen, men du er en ladyboy, Bjarte. Ja, men hvorfor sier du dette først nå? Nei, dette er fordi nå er du så voksen at du føler at du takler en slik nyhet. Det er ikke noen nyhet for oss da, vi har jo visst at du var en liten jentunge i hele ditt liv. Men for meg er det jo en nyhet. Ja, det er derfor vi har vært så bekymret for onaneringen din, ikke sant? At du skal onanere for mye, sånn at hele utstyret ramler av. Ikke sant? Ja, men jeg tror jeg gjør det ikke så mye. Så... Nei, du gjør det ikke så mye, og det er veldig bra, Bjarte. Ja. Hold deg unna onans regler. Men far, sier du at hvis jeg gjør det for kraftig, så kan den falle av? Det stemmer, Bjarte. Hele utstyret er festet med en slags organisk borrelås. Er det sant? Du er veldig forsiktig når du for eksempel klatrer over et gjære. Ja. Ikke sant? Nei, det er bare tull med deg, Bjarte. Du er selvfølgelig en gutt, en god gammeldags gutt som ble født som gutt, og det er bare tull med deg. Bare fleip litt med deg, Bjarte. Er det sant? Jeg ble født som en gutt? Du ble dessverre født som jente, Bjarte. Nei, men nå ble jeg født som en... Du er en ladyboy. Du kunne tjent gode penger på å tasse rundt i lekket under tøy og holdt deg til korte gamle tyskere. Nei, men det ville jeg ikke gjort. Thailand. Det ville jeg ikke gjort uansett. Det ville jeg ikke gjort. Jeg bare tuller med deg, Bjarte. Du er ikke ladyboy. Du er en skikkelig mannfolk med et stort, svært lemmer, hva som du var. Nei, ja, men var det det dere ønsker, dere? Hvor er du? Hæ? Mor er død. Nei. Hun ble tatt ut av en snikskytter her i forgårs, faktisk. Nei, det er ikke sant. Over 400 meter unna. Tok en traf henne rett i øyeeplen. Så hun døde jo momentant. Er det sant? Nei, jeg bare fleip med deg, Bjarte. Mor har ikke blitt tatt ut av en snikskytter. Hun lever jo beste velgående. Hun tar seg rundt meg nå. Jeg skal legge meg ned etterpå. Nei, men jeg vil ikke vite sånne ting. Jeg trenger ikke vite dette. Det trenger du å vite, og du skal vite at din mor og jeg er glad i hverandre, og jeg skal være glad i at vi har et blomstrende... Ja, jeg trenger ikke vite dette her. Jeg beklager, Bjarte, men mor er død. Hæ? Neida, hun er ikke død. Jeg bare fleip med deg. En stråle fleip, du gjør ikke det, Bjarte Gunt. Min lille lady, jentunga mi. Ja, men jeg er gutt. Du er gutt, men du er fortsatt lille jentungen til pappa. Ok. Jeg må jobbe, jeg nå. Ja, det forstår jeg. Ja. Jeg har ikke noe mer å fortelle her likevel. Nei. Da koses vi og klemmes vi når du kommer ned til Randaberg i helgen, da. Ja, ja, kanskje det. Ja. Jeg elsker deg, Bjarte. Ja, jeg er glad i deg også. Du er vakker til å være gutt. Takk. Hei. Hei.